Leo, du er jo den første, synes jeg, kongen befaler, som har vært tøff. Oh. Første tøffesten i... Så jeg lurer mest på, hvorfor sa du ja til dette? Du har jo alt å tape. Jeg vet ikke, mann. Jeg må jo være tøff. Jeg ser jo litt sånn tøff ut på en måte. Hadde jeg hatt sånn prematur... barnerumpeansikt som du har, kanskje hadde jeg lagd litt sånn morsom musikk og vært litt mer jovial. Men jeg må bare spille på det livet ga meg, og da må jeg være litt tøff, mann. Ja. Men ja, jeg prøver å bli litt mer myk, derfor ble jeg med på det her. Beklager, jeg hang meg opp i prematur barnerumpeansikt.